36 minutter. Tom Kåre Staurvik til Runar Berg. Åsmund Bjørkan sliter seg fri. Og denne gangen må Arne Bonde kapitulere. 1-0 til Bodø-Glimt etter første omgang. 8 minutter er spilt av andre omgang. Ballen fram til Bent Inge Jonsen, som forserer et stillestående trønderforsvar. 2-0 til Bodø-Glimt, som vant 2-1. Vel 40 minutter ut i første omgang, Bodø-Glimt kjemper for utligning. Runar Berg legger corner på bakerste stolpe, Petter Solli. Da står det plutselig 1-1 på Aspmyra. Keeper Glenn Arne Hansen og Strøbakk Frogn er forbannet, men skåringen, den ble godkjent. I andre omgang var det nesten bare ett lag på banen. Bodø-Glimt hadde mange muligheter til å avgjøre kampen, og halvtimen er gått når Tommy Hansen slår inn. Harald Brattbakk legger ut, Runar Berg 2-1 til Bodø-Glimt. Det ble også sluttresultatet på Aspmyra stadion i Bodø. Og i kvartfinalen var det nordnorsk møte på Aspmyra. Glimt-spiller nummer 8, Tommy Hansen, gjør hele jobben. Harald Brattbakk er der han skal være, og da leder Bodø-Glimt 1-0. Fullt fortjent på dette tidspunktet. Minuttet før pause, igjen er Tom Kåre Staurvik på farten. Men det er nok en gang Tommy Hansen som gjør jobben. Og da er det bare for Bent Inge Jonsen å skåre mål. Det er 2-0 til Bodø-Glimt. Først og fremst en flott prestasjon av Tommy Hansen. Og det er ikke slutt med det. Folk på Aspmyra roper varsko her, og det har de all grunn til. Følg med nå. Tom Kåre Staurvik. Pang, sier det. Det er 3-0. Et nydelig frispark av kjent Staurvik-merke. Og Aspmyra stadion er mer enn fornøyd med det. I semifinalen måtte Glimt ut på tur, nemlig til Brann i Bergen. Ja, meget god ball, og her kommer Raske Bjørkan gjennom. Og han skårer! Han skårer for Bodø-Glimt, og det er bare gått 2 minutter. Et glimrende angrep, og der fikk han brukt farten sin, Bjørkan. Glimrende avslutning av Bjørkan etter dette flotte fremspillet av Runar Berg. Staurvik. Så Bjørkan. Velger å legge inn. Og der kommer 2-0. Der kommer 2-0. Og det er Harald Brattbakk som fører Bodø-Glimt opp i 2-0 etter vel 25 minutter. Så kommer Glimt ut på en kontring. 4-4. Mikkelsen som setter fart. Brattbakk. Nordmark. Og der er det sannelig scoring! Og det skjer 1 minutt og 10 minutter. 1 minutt og 10 sekunder før full tid. Så er det 3-2 for Bodø-Glimt. Og for at det ikke skulle være noen tvil om hvem som skulle til Ullevål, sekunder på overtid, la Bodø-Glimt få til 4-2. Runar Berg skårer, og Bodø-Glimt er i sin tredje cupfinale.